Fremste lyrikere, og det mange som skriver sanger og bruker tekstene hans, så hvorfor skulle da jeg og vi gjøre det? Men da tenkte jeg at kor, det hører veldig lite forhold til Børli. Så det var der jeg tenkte at jeg kunne gjøre en liten bidrag da, i jubileet. Så i kveld så vil det bli mye korsang, men også noen solistinnslag, for når jeg lager melodier så blir det noen sanger som jeg synes kanskje passer best i små grupper også, så her vil det bli variasjon, rett og slett. Børli er jo født i desember, og det betyr at han tilhører stjernetegnet Skytten. Og dette har han skrevet i et dikt faktisk, og den skal vi fremføre for dere nå. Thank you.
Syng for meg, du grønne liv, i gode solskinnsdager. Om den vesle jenta mi, så hundre lys og fager. O, som ga meg truskapsord, en kveld på Bjørnmyrvangen, der vi danset vals i fjor, til takt av dragspentrangen. Syng for meg, du grønne skog, om heimen vår her inne, der i strev med arv og plog, vi lykka vår skal finne. La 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 la. Syng for meg, du grønne liv, i gode solskinnsdager. Om den vesle jenta mi, huldre lys og fager. Ho som ga meg truskapsord, en kveld på Bjørnmyrvangen, der vi danset vals i fjor, til takt av dragspelklangen. Syng for meg, syng for grønne sko, om heimen vår. Det dere hørte nå var jo en kjærlighetsvise. Vi skal over til en sang eller et dikt som har litt mer alvorstynga preg, for å si det sånn. Som firebarnsmor og lærer så jobber jo med barn og er sammen med barn hver dag, og er opptatt av at barn har det bra, og ser hvor viktig det er. Og at de må føles opp på en god måte, det er tross alt vår neste generasjon, for å si det sånn. Og den, jeg synes det neste diktet setter en finger på det, da, og peker på det, hvor viktig det er. Det gråter et barn, får du høre nå. Ooh.
har jo med gjester I dag. Håkon på gitar. Og han ble jo spurt om å være med her, og da var du egentlig ikke med I koret. Men nå har du meldt seg inn I koret, så det jo kjempeflott. Så det ikke bare gjest heller, så det jeg veldig glad for. Kjempebra. Og så har vi med søstra mi, Astrid Hem, som jeg har spilt mye sammen med I barndommen. Det sjeldnere nå, men veldig hyggelig at du også kunne bli med. Og den neste sangen, Sygg liv ditt liv, synes jeg har så utrolig fin tekst. Og det jo egentlig en klar oppfordring om å leve I nuet. Jeg synes det så bra sagt. Syng liv I ditt liv før du går. Tydeligere får man liksom ikke sagt det. Så her kommer syng liv I ditt liv. Noen sanger som som har dukket opp I perioden her som blir passer kanskje like godt I liten gruppe eller som en solosang og det det neste. Og de to neste sangene sånne solistsanger og egentlig litt forskjellige, men samtidig så har de noe felles. Det liksom Børlis bruk av naturen I sine beskrivelser. Så dere får det finnes aller først. Det finnes stunder da alle ord grå, da sorgen
sånn makaber kanskje beskrivelse av naturen, men dog fin, tenker jeg. Fin beskrivelse. Jeg vet at det ikke nytter å rope. Om Bøhlis juletekster. Så dere skal få høre to julesanger nå. Det første julekveld. Og da får jeg resten fra Vivian. Det blir bra. Ja, helt klart. En kveld som andre kvelder, mørkt over vei og sti, men natter topper øra når klokken åger i, og låt over sørmer anna tennes en stjerne i kveld. Hun skinner som et lyskors plantet på fjerne fjell, og djupt inn i solens mørke blinker rutene blitt som lånte de lys av stjerna og blandet det med sitt. En kveld som andre kvelder, mørkt over skog og vann, men dyret som husker langs skigarn blir støkt av barnets sang. Kveld som andre kvelder, mørkt over skog og vann,
skyla blir støkt av barnesang. Også. Supert, og vi holder oss I julestemning. Det bra. Vi skal over til mors julekveld. Og den har vi sunget før jul mange ganger. Og det alltid like stemningsfullt og spesielt før jul å synge den, da særlig I Vestmarka kirke. Som da en link I den sangen her da. Bøhler hadde et veldig nært forhold til mora si, og skrev dikt både til og om henne. Og mors julekveld bygger på et sterkt minne som han har fra sin barndom. Men jeg vil lese et lite utdrag fra biografien hans med Øks og Lyre, som forteller om det minnet her. Da. Han forteller selv. På julekvelden, hvis været var noenlunde klart og stille, sto hun ut på bakken foran huset heime og nylydde østover skogen. Ville så inderlig gjerne høre klokka I Vestmarka kjerke ringe høgtida inn. Men det var jo så langt dit, innpå 2,5 mil. Likevel hendte det at hun kom glad innat og sa, «Nå hørte jeg kjerkeklokka, den svarm så fint høst I Slirkjensberget.» Men jeg tror at hun I virkeligheten aldri hørte klokka. Det var inni seg hun hørte den. Hun hadde slitet sin mor. Så her skal du få vår tolkning av mors julekveld. Men aldrig hörde du.
så mer vårlig tema nå. Vi skal fremføre diktet Aurora. Men før vi synger det, så har jeg lyst til å lese det for dere. Og for meg så var det egentlig helt naturlig å ha med Aurora og prøve å få til noe fint i kor med den, for jeg har jo en Aurora i livet mitt, jeg er hele veien tante, så det var liksom, ja, det måtte jeg bare ha med, rett og slett. Og her kommer diktet, Aurora. Jeg vil skape ord med vinger, lyse, klare vinger, kantet med rødt, som hos Aurora sommerfuglen, og ordene skulle sette seg på hjertet ditt, vippe sakte, med vingene av morgenrøde. Så ble det den neste sangen, rett og slett. Så det synes jeg ordentlig morsomt, for vi kan samarbeide på den måten her. Mitt liv. Aroma som gör stien med funge och drö.
litt rigging må til iblant. Nå kommer det en sang som jeg vet mange har hørt før, for det er, en sang, det er den første sangen jeg skrev snart 15 år siden, junikveld. Og det er en tekst som, ja, den blir aldri for gammel. Den er liksom, ja, sier så mye med de ordene. Ja, det er jo et stykke til junikveld enda, sånn sett, men jeg tenker vi kan få en litt varme her med denne sangen her. Så her kommer junikveld litt av ny drakt enn tidligere, så gleder dere. Ja, da kommer det et par solosanger igjen. Og er faktisk det nyeste som jeg har skrevet. Det er ja, egentlig bare en uke siden, eller et par. Ja, så det er ganske nytt, faktisk. Og veldig moro å kunne ha med meg her. Og det skal føre hver liten ting etterpå. Og den er blitt til en samarbeid med Ellekoret, så det er flere som er ivrige og morsomme å samarbeide med her. Men før jeg skal høre hver liten ting, så skal du høre minnene. Og Espen, som dere ser, han er ikke leide som lydmann, men nå sitter han med piano også. Og han har jo sunget sammen før, og synes det er kjempehyggelig, så jeg er veldig glad for at du vil spille sammen med meg. Lige måte. Så her kommer minnene. Ta den med deg.
Skogsarbeider. Så en tekst om tømmerskogen, det må vi nesten ha med på konserten. Og nå skal vi høre min tolkning av Kveldsvis I tømmerskogen, hvor han har en samtale da med Kontio. Og så lenge gikk jeg på hvem denne Kontio egentlig? Jeg gikk og grublet fælt, og så måtte jeg jo prøve å lese meg opp litt. Har du finnet det ut? Ja, nå har jeg finnet det ut. Og det faktisk en fantasifigur, fant ut, med trekk fra forskjellige skogsarbeider da, som Bøhli traff opp igjennom da. Så han ikke virkelig, men har mange trykk fra skogsarbeider I seg. Så her får dere da kveldsvise I tømmerskogen. Musikk
lager det siste skjøret av deg. Kom til jo, jeg tror det blir lind. Kom til jo, jeg tror det blir lind. Det gulle du ser mest på himlen av jord skal visselig en gang bli vårt. Og Gud ble Gud vår, vi lønner. Kom til se sola gå ned. Kom til se sola gå ned. Den blommen du ser bort på isen der jo skal visselig gang bli vår. Ja, liljer av rim skal på gravkullen gro rundt korset der navnet ditt står. Kom til jo, hva tenker du på? I rapsekken har du et hardt brak av brød, så ennå lir du da ingen nød. Kom til jo, jeg blir deg et skrå. Kom til jo, jeg blir deg et skrå. Jeg må si tusen takk for at så mange ville komme og høre på. Utrolig hyggelig. Det er veldig stor pris på. Thank you.
Jeg så heldig å ha med meg gjester I dag, både Astrid og ja, Håkon, da, som kanskje ikke gjest likevel, men, og Espen. Og tusen, tusen takk til dere. Da tar vi junikveld igjen, så vi gleder oss I sommeren, tenker jeg. Ja, det bra. Nå kommer juni kveld.